jingle bell rock, a jingle bell swing, and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Jeg hjemme fra skolen, og klokka halv to. Jeg slutter klokka ett på onsdager, så derfor jeg litt tidlig hjemme. I dag så vet jeg ikke helt hva jeg skal, fordi det regner ute, så jeg får ikke filme resten av de antrekka ute hvertfall. Jeg vet ikke hvordan jeg kommer til å gjøre det. Det kommer til å bli noe hvertfall, uansett. Men nå så jeg sulten. Jeg tror jeg skulle lage meg litt mat. Jeg bestilte meg noe på Nelly her om dagen. En kjole jeg tror jeg skal bruke på julaften. Og masse rabattkoder på mange blogger. Og jeg bare, Hvor kan jeg unboxe den? Kjøpt for egne penger, ikke sponset. Bare sånn til meg til. Og jeg tok den i medium, og det er egentlig for stort, så... Så det en sånn lang sånn... Kjole. Veldig myk og deilig. Og... Nå så hadde jeg tenkt å sminke meg, fordi jeg skal filme, og jeg har lyst til å sminke meg, faktisk. I hver bygd og i hver bygd. Jeg har filmet en video, og det er en video jeg gleder meg sykt til at dere skal se. Dere har spurt sykt lenge etter en sånn her video, og fy søren, jeg ble fornøyd. Eller jeg håper det blir bra, fordi jeg følte meg veldig morsom og sånn. Så ja, nå klokka 16:50. Nå så skal jeg egentlig slappe av litt. Jeg må få sendt av gårde noe i dag. Så må jeg øve til mattetentamen. Vi snakkes når ting skjer. Nå skal jeg ned og pakke en pakke som jeg skal sende i dag. Oi, det har blitt veldig forsinket, men jeg har ikke hatt så mye tid, og så har det vært litt tur med posten. Nå er klokka 19:30 snart, og jeg bare ligger redigert i noen timer nå. Og videoen jeg filmet blir veldig bra. Den pakka jeg fikk fra Junkyard med denne videoen. Jeg blir veldig fornøyd. Very gira, for å si det sånn. Så jeg skal bare spørre dere på Instagram om du helst vil ha en lookbook på slutten av videoen, eller om dere vil ha en vanlig try-on. Da skal jeg spørre dere på Instagram om hva dere vil ha. Nå skal jeg levere pakke. Ser dere meg ikke, men... Gul. Jeg tror det er min egen hele dag. Da håper jeg vi kan kjøre snart, og... Ja, nå får jeg endelig levert den pakka, og så må jeg hjem og øve på... Mattetentamen som jeg skal på fredag. I fjor så gikk matte så sykt bra, men i år så har jeg null motivasjon. Det er helt... Jeg hadde liksom 5-ere og 6-ere og 4-ere i matte i fjor. Hei! Hva er det fint? Ja, fint. Nå er klokka 9, og jeg er hjemme fra å ha levert pakka. Og ja, sitte pappa og se på håndballkamp der ute. Jeg lurer på hva jeg skal ha på meg på søndag, for da skal jeg på Nobels fredspriskonserten. Ja. Det ser som en kanin. Det ser som en kanin. Du er syk. Er du litt syk, eller? Jeppi.
Nå er jeg ferdig. Nå skal jeg bare... Eller ferdig. Jeg har prøvd å øde litt av natta. Det gikk ikke så veldig bra, men i morgen skal vi på teater med klassen. Det blir chill. Så nå skal jeg gjerne sminke av. Dusje, og så... Ja, så det er som du på hva jeg bruker til å fjerne sminke av, så bruker jeg den her fra Garnier. Og så bruker jeg fotoskrem der jeg ser det, og ja, jeg er lat, og jeg bryr meg ikke. Så nå har klokka 10, og jeg er ferdig vasket. Jeg gidder ikke å vaske håret, altså jeg vasker håret kanskje to-tre ganger. To, kanskje tre ganger i uka. Sånn, nå er klokka snart 11, og nå tenker jeg å legge meg. Jeg blir så stresset av å tenke på hva jeg skal ha på meg. Jeg blir nesten sånn, faen, jeg vil ikke dra. Men jeg skal få dratt. Kanskje jeg får ta meg en tur til byen på lørdag, og kanskje sjekke om det er noe kjoler. Jeg bestilte råkjapp av meg, og bestiller en fra Nelly nå, sånn at den kanskje kommer på fredag. Nei, ja. Før søndag, og det er kjempesketchy, men jeg håper det går, og jeg blir sånn. Så vi får bare krysse fingrene. Jeg har jo andre kjoler så klart, men jeg bestilte en som ikke var så tett sittende, fordi jeg føler meg ikke komfortabel i tett sittende kjoler. I hvert fall ikke med nye folk, fordi da føler jeg liksom alle stirrer på meg når det er kjendiser og sikkert sånne TV-aviser greier. Da blir jeg bare sånn, håper den kommer, eller så får jeg bare finne meg noe på BikBok eller Kubus eller et eller annet. Jeg skal ut til Tønsberg i morgen, så det kan hende at jeg kan dra innom noen butikker i morgen. Det hadde vært veldig digg om jeg kunne det. Jeg tror jeg avslutter dagens vlogg her, og så snakkes vi i morgen. Jeg tror jeg skal ta med meg kamera på skolen, hvis jeg husker det. Så at jeg kanskje kan filme, for vi skal jo til Tønsberg og på teater. Så da, så ja, da snakkes vi. Ha det bra! Morgen. I dag så har jeg på meg samme genser. Jeg vet det. Jeg går igjen og bruker klærne to ganger. Som sagt, i dag skal vi på teater. Det er egentlig dårlig tid nå. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg sminker meg. Jeg skal være igjen litt i Tønsberg, tenkte jeg. For å se etter... Jeg har veldig lyst til å ikke gå i kjole, altså. Det setet jeg kjøpte, eller hadde på meg i går. Men jeg bestilte meg jo en kjole i går. Jeg vet ikke om den kommer en gang før Nobel. Det blir veldig deilig å sminke seg... Eller fikste seg da, for Nobel. Men jeg er jo så nervøs, fordi jeg er jo satt opp på liste backstage, ikke sant? Jeg har jo aldri vært med på sånne her greier før. Så jeg merker at jeg begynner å oppleve mer ting som jeg aldri har opplevd før, og det er kjempegøy. Jeg merker også at YouTube-Norge blir mer og mer akseptert, om man kan si det sånn. Jeg gleder meg så ekstremt å få lappen, for da skjer det saker. Sånn, nå er jeg ferdig sminket, eller jeg mangler bare lepper, men nå åker jeg til skole. Skrevet med deg. Hvorfor du forteller hva vi gjør? Vi skal på teater med en dame som skal snakke i 40 minutter. Oi, jeg trodde ikke jeg var med. Hæ? Oi, er du her? Hittemunn? Vi skal snakke. Hun skal snakke i 40 minutter. Er det vi? Vi er på teater her. Hallo. Hei. Meg de bittre og steile, som ikke har frykt i sitt blikk. Gi meg de gudløse stolte. The polar bear! Look at the polar bear! Ice bear! De kaller det sånn ice bear, tror jeg? Nei, kanskje ikke. Polar bear, polar bear. Barn? Nå får du rampelyset ditt. Hei! Nå er vi i Tønsberg, og nå skal vi til Mekkeren. Og så skal vi på Mekkeren, og så skal jeg leite etter kjoler. Som jeg har sagt, jævlig mange ganger siden. Ja, det er jo nesten ikke lys her. Nå skal jeg holde deg borte da. Ja, hei, jeg filmer meg selv da. Det der skuespillet vi var på, var forestillingen, het... Pavlovs tispe. Vi har linket Facebook-siden under, så dere kan like noe, for henne vil ha like. Teaterturné, så da kanskje det er noen er heldige å møte hun. Ja, hun skal på teaterturné med sånne videregående skoler. Så anbefaler jeg å være veldig bra. Nå skal vi spise på Mac-en, og jeg er veldig fornøyd med det. Nei, ikke bra. Ja, jeg har ikke vært på en ny Mac-en. Jeg har ikke vært på en ny Mac-en. Nå kjører jeg hver gang. On this cold December day, we are on our merry way, riding along, just singing a song, barreling through the snow. Bells are jingling, snowflakes tingling, Rudolph knows where to go.
On this cold December day, I am piloting my sleigh. The work to be done on my Christmas run is a most tired chore. No girl or boy without a toy, so giddy up, Rudolph, my dear. Eight pair of antennas on words ever go. Dasher and Prancer moving through. Nå så har vi kommet hjem, og Andreas har kjappet oss veldig kjapt med å ta bilder og, nei, filme til videoen som jeg skal lage. Så nå har vi gjort det, og nå var det mørkt, så nå er jeg egentlig veldig på do. Her er en av antrekkene som jeg skal vise i videoen. Jeg elsker det her antrekket. Det er sykt chill, men samtidig skikkelig fin. Og det er liksom t-skjorte og bukser og sånn. Pose. Pose. Nå skal jeg overkjøre litt. Velkommen i pappa. Kom igjen nå. Nå så har jeg bare sittet og redigert egentlig hele kveld. Det er fordi jeg har veldig mange videoer jeg skal gjøre ferdig. Så jeg tenker jeg bare sier natta nå, sånn at jeg får redigert den her og gjort den ferdig til å bli lastet opp i morgen. Så jeg håper dere likte vloggen, og gjerne gi en tumse opp hvis dere vil ha flere vloggmusser. Så, ja.